Flott. Takk for hjelpen. Det symbolske, eller det virtuelle, sant? Det som ikke er fysisk, blir stadig viktigere. Som vi snakket om, en gang av det eien Sverre går, det var maktposisjonen i samfunnet. Storbonden, sant? Han bestemte. I dag, ja, så blir det å eie industribedriftene viktig. Sant? Alle disse kjente navnene, at norske rikfolk, de bygde opp formuen sin på å eie industri. Hvor er makten i dag? Bank og forsikring, merkevare. Apple lager ikke sine egne maskiner. De lager ikke sine egne telefoner, de lager ikke sine egne iPader. Det gjøres av Foxconn nede på Taiwan. Svære fabrikker med, jeg tror, nesten millioner ansatte. Hvem tjener mest penger? De der. De er merkevare. Ulstein Verft, de selger to ting. Ja, de lager båter fortsatt, men de tjener mer penger på å selge tegninger til båter og styre prosesser. Programvare er viktig. Utdanning er viktig. Vi skifter representasjonsformene. Vi skal snakke mer om det her siden. Men penger var en gang gullmynter. Så blir det sedler. Og nå går det til å bli biter i en datamaskin. 96% av pengemengden i Norge er biter i en datamaskin. Bare en bitte liten del er i form av kontanter. Musikk fra plater, magnetbånd til streaming, filer. Ja da, fortsatt så selges det LP-plater, og det finnes en butikk i London som selger LP-plater. Men de står for 0,1% av omsetningen. Nesten all musikk i dag streames. Og det er en dramatisk endring på få år. For 10 år siden ble det meste solgt på plate, på CD. En del ble streamet, det var piratstreaming. Nå faller CD-salget, det halveres nesten hvert år. Og når det er sånne kurver, de er litt nisse, det er omtrent som man er på fjell, og så begynner det å gå ut for bakke, og så plutselig så er man i stup. Hvis man ser på sånne ting som CD-salg eller annet ting, så er det ofte sånn det stiger, og så flater det ut, og så begynner det å gå nedover, og så detter det. Hvorfor detter det? Jo, for det kommer et punkt at du ikke kan gi folk en CD i en gave lenger. For du vet ikke om de har CD-spiller. Og det kommer et punkt at det blir litt kanskje gammeldags av musikk på CD. Og det kommer et punkt at folk får en vesentlig del av musikken sin på telefonen eller datamaskinen, og da har de veldig lyst til å ha alt der. Digitalkamera, eller vanlige analoge kamera, sant? Enormt oppsving. Og så kommer vi til ca. 2000 år 2000. Så flater du, for nå kommer de første digitalkamera. Og så går det noen få år, og så stuper det ca. 2005. Og hvorfor stuper det? Jo, for da er digitalkameraene blitt bedre enn de analoge. Den eneste grunnen til analogkamera i år 2000 var at de var bedre oppløsning på at analogkamera enn er digital. Fra ca. 2004-2005 fikk digitalkamera samme oppløsning, i praksis samme oppløsning, og det hadde jo selvfølgelig alle de andre fordelene med digitalkamera. Men i dag stuper det virkelig, for selv de som er sverget analogkamera, de får ikke framkalt filmen lenger. Eller de må vente ukevis for å framkalt filmer, og det er veldig dyrt. Så da får du sånn selvforsterkende effekt. Nå ser vi også bøker og tidsskrift kommer på papir. På papir før, nå går det over til nye medier. Mange fordeler med digitalisering. Hurtig og i prinsippet gratis overføring, i hvert fall hvis vi allerede har betalt for det bredbåndet. Ubegrenset, nesten gratis lagringskapasitet. Du kan bruke dataene direkte i beregninger. Ikke så aktuelt for musikk, men aktuelt for tall, fakturer, tall, regnskapstall. Og gi god utnyttelse av infrastruktur. Analog radio, det må hver kanal bruke en del av det radiospektret vi har, sånn at du har en viss mengde bånd du kan sende i.
og hvert bånd må ha en viss bredde for ikke å forstørre motparten. Så her ligger NRK-P, her ligger P2, her ligger P3 og så videre, her ligger Radio Norge. Men digitalt så kan de alle sende på det samme bånd. Og så blir det bare samlet i en supersentergårde, og så er det digitalradioen som filtrerer ut. Og ja, han har satt det på P4, da skal ikke jeg ha den biten, men den biten skal jeg ha. Så du sorterer ut en strøm av biter som kommer inn med radioen, så vil radioen vite at når du har satt den på P4, setter den opp i filter, så gjør det bare P4 kommer igjennom. Veldig effektivt. Du kan ha det nesten ubegrenset med radiokanaler. Som jeg sa i forrige time, det er veldig farlig å være opphengt i gårsdagens representasjonsmåter, gårsdagens metoder og gårsdagens prosedyrer. Her har vi fått en helt ny teknologi, mange muligheter til å tenke helt nytt. Men standard bruk av IT, det effektiviserer det gamle papirbaserte systemet. Og det gir ikke gode resultater, eller i hvert fall sjelden gode resultater. Her har vi noe som gjentar seg to ganger i året. Kjempekø og spiserkyndige i slutten av juni og slutten av desember. Og hvorfor det? Jo, folk vil levere inn skilt. Fordi at hvis du leverer inn før nyttår, så slipper du betale årsavgift for neste år. Og leverer du inn i løpet av juni, så slipper du betale årsavgift for høsten. Hva er feil med det her? Jo, det er en grunnleggende feil, og det er at bilsakkyndige har et datasystem som er opphengt i gamle dager. Hvorfor har de dette med halvårig bilavgift? Opprinnelig var det bare ett år om gangen, men litt urettferdig for de som vet en bil i mars måtte betale for hele året, så de måtte betale for et halvår da. Det er bare tull. Den gangen alt var manuelt, og de hadde sånne ferdigtrykte giroblanketter, så forstod jeg at det var tungvint å ha skrive en ny blankett. Men i dag skriver du ingen blanketter. Du genererer regningen automatisk. Så mitt system er bilavgift. Det betaler du for den. Du må betale på forhånd. Det er helt greit for et helt år. Men leverer du inn skilten i mars, så betaler du bare frem til mars. Leverer du inn de 29. desember, så sparer du to dager på bilavgiften. Men så gjør det ingenting til. Altså, det koster litt. De skal jo tross alt registrere det her, ta imot skilten, og så de har gebyr. Men leverer du inn i februar, så betaler du for januar og februar, pluss et gebyr, og så resten får du tilbake av bilavgiften. Det er ingen grunn til å ha frister lenger når du har et dynamisk system. Så dette er bare tull. Det tuller bilsakkyndige må ha ekstra folk på vakt for å ta imot de her skiltene. De kan si, lever inn når du vil. Du betaler frem til den dagen. Vi kan til og med si, åja, du kom klokken to. Da skal du betale for 122 dager og 4 timer. Det er helt greit det. Vi vet jo når det kommer skiltene. Og så må du selvfølgelig ha det gebyret, fordi at ellers kan folk komme og levere skilt. Sant? Jeg skal ut og kjøre dem opp og hente skiltene mine. Så da sier du, ok, hver gang du leverer inn skiltene koster det 200 kroner, hver gang tar du ut koster det 200 kroner. Greit nok. Men bilavgiften trenger ikke være årsbasert. Årsbasert, det er fra gamle dager. Så da kan vi løse problemet her. Så vi må tenke nytt. For dagens rutiner er basert på at ting fungerte med telefon og papir. De gamle rutinene som vi har, de er ikke fastlagt på grunn av data, for det data fantes ikke den gang de ble laget. Og derfor må vi være veldig farlige, for det er så lett å ta det for gitt. Sånn er det. Det er ikke sånn. Vi kan endre på det. De som klarer det, får store fordeler. Vi skal gi et eksempel. Men først si litt om det her. Det her synes jeg er en veldig flott figur. Han sier at du har et firma. Og forhåpentligvis så har du en strategisk plan. Hva er det vi skal tjene penger på? Skal vi tjene penger på billige flyruter, på dyre billetter med god matservering? Skal vi ha masse ruter innenland? Skal vi fly til Bangkok? Det er den strategiske planen. Og så må du bygge opp en forretningsorganisasjon for å håndtere den. Altså, du må kjøpe en fly, du må ansette piloter, og så videre. Hvis det var flyselskap du hadde. Og så må du ha IT-system for å håndtere det her, og hva betyr det? Jo, billettbestillingssystem. Du må ha system for å holde orden på vedlikehold på fly, det får du sikkert fra Boeing og Airbus. Du må ha system for å holde orden på brenselfylling og fakturering av drivstoff og flygerlønning og hele greia. Hva vet jeg? IT-systemet skal oppfylle støtte opp om organisasjonen. Men
så er det viktige. Og det er det her. IT gir nye muligheter. Denne delen kan gi deg dramatisk effekt. Eksempel. Hvis vi går tilbake til 90-tallet, alle flybilletter ble solgt via reisebyrå. Du kunne også ringe SAS eller British Airways og kjøpe billetter der, men stort sett gjennom reisebyrå. Reisebyråen tok sine 5-10% for å selge billetter. Hva skjedde? Jo, internett kommer. Hvem så muligheten i internett? Ikke British Airways, ikke Lufthansa, ikke SAS. For de var så fornøyde med dagens modell. Hvem var så mulighetene? Jo, det var Ryanair, EasyJet, Norwegian og alle de der. De så nye muligheter. Vi kan selge billetter på nett. Det er mye enklere. Folk kan finne ut når flyet går selv. De trenger ikke gå via et reisebyrå. De slipper å betale 5-10% til reisebyrået. De kan da selge billettene billigere enn før. Rett til kundene. Kundene gjør jobben til de reisebyråene. Kundene sparer penger. Vi får et enklere system. Når du tenker sånn, så må du også tenke, hva betyr det for billettsalg? Før, når du fløy med SAS, så fikk du ektefellerabatt. Altså, hvis én betalte full pris, så ville ektefellen få halv pris. Du hadde tur-retur-rabatt og barnerabatt. Når jeg reiste med sønnen min, hvis jeg betalte full pris, betalte han halv pris inntil 25 år. Kjempefint. Men hva er problemet med sånne rabattordninger? Jo, du har koblet sammen to personer, to billetter. Kompliserende i forhold til at folk skal kjøpe selv. Hva hvis jeg kjøper denne ektefellerabatten, eller barnerabatten, og så kansellerer jeg min fullprisbillett, får tilbake alle pengene, og da søger min reise på halv pris. Veldig kompliserende. Sånn, da må jeg få en advarsel, sant? Den andre billetten er koblet til den, derfor må den også skjaltes ut, sant? Og så er det masse problem. Jeg må si, men søren min skal jo reise likevel, for han heller betaler 100%, for han må jo med det flyet. Du ser kaoset. SAS og disse etablerte selskapene forsøkte lenge å opprettholde disse tur-retur-rabattene og alt det tydelige inn i internetsystemet. Og jeg husker en gang da kom informasjonssjefen i SAS og sa på radio at nei, det er alltid billigst å bestille på internett. Og så skrev jeg et motlegg, eller ringte et motlegg til radioen som sa at det er bare tull. For på internett får du ikke ektefellerabatt, du får ikke den barnerabatten. Det får du hvis du går via reisebyrået. Og 50% rabatt er jo ganske bra. Og det var fordi at det var så komplisert at de hadde ikke klart å legge inn datasystemet sitt. Eneste løsningen, og det hadde SAS sett bort på Norwegian, så hadde de sett det med en gang, det kuttet ut alle de der torskete rabattene. Så for å utnytte de nye mulighetene med internett, så må du endre også på den forretningsorganisasjonen. Endre på de eksisterende rabattordningene, så det går en pil derfra ned. For å få den impacten, så må du endre her. Tilpasse deg en ny verden. Tur-retur-rabatt, familierabatt, alt det der, kjempefint når det gikk via profesjonelle folk på reisebyrå. Fullstendig kaos hvis folk skal bestille selv. Så det er en forutsetning at du fikser det. Her skal vi ta et eksempel. Dette er Ford i gamle dager. Innkjøpsavdelingen sendte order på papir til leverandørene. Leverandørene sendte varer til fabrikken. Fabrikken laget et mottaksdokument. Hva fikk vi av varer fra leverandøren? Og sendte til regnskapsavdelingen. Hva gjorde regnskapsavdelingen? Jo, vi har sett at fabrikken har mottatt så 100 bildekker den typen der. Vi har fått en faktura på 100 bildekk. Det er også kommet en ordre på 100 bildekk. Vi må sjekke alle tre tingene. Det kan jo hende at den leverandøren hadde veldig mye bildekk som han bare sendte til oss. Så uten den biten der, så går vi og betaler for bildekk vi ikke trenger. Så den biten er viktig. De tok sammen den og den og den og sa, yes, det stemmer, send pengene til han, leverandøren. Ok, så sa de, her er mye unødvendig. Vi lager et datasystem. Vi sender en ordre til leverandøren på mail eller på papir. Men mottak sender sin data inn hit, legger inn hva de har mottatt. De som bestiller legger inn ordren her, og så sjekker vi med alle dataene her. Kjempeflott system. Nå er alt det som var tungvint der, effektivisert. Med dette så klarte Ford å redusere antall ansatte i innkjøpsavdelingen fra nesten 5000 til 700.
Og tenkte Ford, la oss nå sjekke med Toyota og se om de har vært like flinke som oss. Hvor mange har Toyota i sin innkjøpsavdeling? Jo, de hadde 7 stykker. Hvordan fikk Toyota det til? Jo. Toyota sa det er egentlig unødvendig å sende bestilling på 100 bildekk. For i morgen skal vi lage 25 sånne SUV-er. Og i vårt datasystem står det at vi skal lage 25. Det står hva slags dekkdimensjon de skal ha. Og hver bil skal ha 4 dekk. 25 biler ganger 4, det blir 100 dekk. Vi kan selvfølgelig si, oi, 100 dekk, vi må sende en ordre til dekkleverandøren. Det gjør vi ikke. Vi sier til dekkleverandøren, du, her bruker navnet ditt, her passer, nå kan du se hvor mye dekk vi trenger hver dag. Du kommer her hver morgen klokken 6 med de dekkene. Vel, da har du sluppet å sende ordre. Trenger du sanne fakturer? Niks. Og når de 25 biler kjører ut fabrikken, så vet du at sannsynligvis har de fått dekk på alle 4 hjulene, ellers ville de ikke kunne kjøre. Så du vet du har fått dekkene, da sender du bare pengene rett til dekkleverandøren. Ingen ordremottak, ingen ordre, ingen faktura. Alt papir er borte, også PDF-papir eller det elektroniske papiret. Vi har bare eliminert behovet for alt det der. Det funker. Så i stedet for å effektivisere dataflyten, så har vi eliminert de fleste tingene. Og det gir dramatiske besvarelser. Nå sier ikke jeg at hvilken som helst bedrift kan gjøre det. Her ligger Toyota, og rundt Toyota-fabrikken ligger leverandørene. De henger rundt. For klart skal du levere på hver dag, så må du ligge nært. Og selvfølgelig så kan ikke leverandøren få velge priser. Så hva gjør de 7 personene? Jo, de setter opp årsavtaler med leverandørene. Du skal levere dekk, sånne og sånne priser vi er villige til å betale, så forhandler du og blir enig om en avtale. Men dekkleverandøren har ansvar for å levere de dekkene hver dag. Dette her er å tenke nytt. Dette er å utnytte IT. Og det er selvfølgelig ikke tilfeldig at det er Toyota som gjør det. De er også veldig flinke på produksjonssiden. For de forsøker hele tiden å se på hvordan de kan forbedre prosessene sine. Og det er kunsten. Av og til må du ta noe som er gitt, bare for å komme i gang. Men så hele tiden må du tenke, kan vi gjøre dette bedre? Og Toyota gjør det på data, og de gjør det på andre ting. Skal du feste et bilsete, du ser det ovenifra, så har det 4 skruer. Og da vet Toyota at det å feste den, den, den og den, det er det som er hurtigst. Så kan det være at en operatør sier nei, nå med den nye drillen vi har fått, så er det egentlig bedre å ta den og den. Og da sier Toyota, flott, vi gjør et eksperiment. Nå gjør vi det her. En dag tar vi tiden, og ser vi hva i forrige gang brukte vi 28 sekunder, og nå bruker vi 27,3 sekunder. Ja, den nye metoden er bedre, vi legger det opp som metoden. De har data for absolutt alt de gjør, så de driver på en måte vitenskapelig endring av prosesser. Men ideen er hele tiden å se på, alt de gjør, fra de minste tall til de store tingene, kan vi gjøre det bedre. Ingenting tas for gitt. Vi snakket litt om bilder, analog kamera, fremkallende kopiering av bilder, samlet i fotoalbum, eller i en pappkasse for de som ikke gadd det. Fordel, etter du har kopiert, så krever ikke det utstyr. Her en gang så bladde jeg gjennom bilder tatt av min oldefar på Finse i 1901. Heldigvis hadde ikke han digitalkamera, for det formatet han hadde hatt den gangen vil ikke jeg kunne lese i dag. Så det er en viss fordel å få bilder på papir. Det er på en måte, hvis det er godt papir, så er det nesten evigvarende. Da. Ikke helt lyssterkt alltid, men når det ligger i en pappkasse, så går det fint. Så de formatene vi har nå, de endrer seg stadig vekk. Så ikke du hele tiden er på høgget og endrer formatene, så kan du risikere at de blir løselige. I teorien. Nå er det så mange bilder som lages i JPG, så jeg regner med at om 100 år kan du også lese JPG. Det finnes en eller annen konverter for å lese JPG. Volumen i seg selv gir en trygghet for at det er lagret. Nå vil selvfølgelig oppløsningen på kameraet øke, og det kan være nye metoder det legger inn, men gammeldags JPG fra 2013 kan du helt sikkert lese om 100 år. For det er så mange bilder. Det er et behov for det. Men de dataformatene vi brukte i datamaskinens barndom, de er uleselige i dag. Jeg fikk en mail her for et par år siden fra en lege. De hadde samlet masse data på disketter i systemet vi hadde laget.
Han hadde de på papir også, så fingeren var jo ikke dum. Og så spurte han meg, var det mulig å lese de diskettene? Ja, selvfølgelig, men det absolutt enkleste er å taste inn på nytt igjen på papir. Enkleste, billigste. Og det de måtte gjøre. På å lese sånne disketter i et format som vi laget for mange år siden. Det er en ganske stor jobb. Ikke har vi diskettlesere på den typen disketter heller. Så der er papir en fordel, altså at det er mer tidløst enn disse dataformatene. Ok, digital fotografering. Vi endrer representasjonen fra Let me Er vi enige om det? Vi endrer representasjonen fra analog til digital. Digitalkameraen blir gode, høy bildekvalitet, mye automatikk. Bilder kan etterbehandles i redigeringsprogram. En kjempefordel i mange tilfeller. Når vi lager disse turbøkene våre, så er nesten ikke et eneste bilde som ikke går gjennom Photoshop. Kan du lyse opp mørke partier, gjøre lyse partier, dempe de, slik at du får en bedre balanse i bildet. Jeg tror at fremtidens kamera vil gjøre det selv. Vi tar bilder, for eksempel, av et fjell med snø og en fjellvei. Snøen blir kritt hvit, fjellvegen blir svart. En god fotograf tar av og til to bilder. Et bilde med fokus på snøen, et bilde med fokus på fjellvegen, med lys fra fjellvegen, og setter de sammen etterpå automatisk. Men fremtidens kamera vil klare det. Vi ser at denne snøen er vel lys, er dempet sensorene som får lys derfra, og den der er vel mørkt, øker følsomheten på sensorene der, slik at de får et bilde i balanse. Men forløpig så er disse her kameraene litt dumme. Kan lage ubegrenset med bilder. Hvordan skal vi vise de her? Vel, vi kan selvfølgelig printe ut og putte i fotoalbum akkurat som før. Men nå har vi mange nye muligheter. Vi kan vise dem på dataskjerm på veggen, det er en mulighet. Heng opp en LCD-skjerm der, trådløs forbindelse. Bildene vises, skifter hele tiden. Jeg hadde sånn hjemme. Først en liten sånn 8-tommers Claes Olsson-skjerm, og så en svær 32-tommers TV som skulle bruke til bildevisning. For vi husker vi diskuterte det her før, sånn videre, tenkte vi at papir, den gamle løsningen, en skjerm på veggen for å vise bilder, sånn rudele da, bildet hvert 50 minutt, det er den moderne løsningen. Men det er jo ikke det som er moderne løsningen. Hva er den moderne løsningen? De legger bildene på Facebook eller på Instagram. Deler de med andre. Det er jo det som er løsningen. Ikke den, for den bilderammen var nytenking, men det var nytenking ut fra at du skal ha bilder på veggen som var gammeldags. Så det, du skal tenke nytt, så kan du tenke helt nytt. Så hadde du skrevet en artikkel i år 2000, for 13 år siden, og sagt at fremtidens bilder kommer til å vises på nett, folk kommer til å bruke det i forbindelse med sosiale nett og kommentere hverandres bilder, så hadde du vært veldig fremsynt. Men det var ikke vi. Vi trodde vi var fremsynt når vi sa at fremtidens bilder kommer til å vises på LCD-skjermer på veggen. Egentlig kan du si dynamiske fotoalbum da. Men det blir heller ikke tilfellet. Så det er vanskelig å forutse fremtiden. Den kommer ofte på helt overraskende måter. I ettertid er det veldig naturlig. Så bilder legges ut på disse tjenestene i dag, kan deles med andre. Vi kan ha bildearkivet med oss. Veldig mange har bilder på mobilen sin. Bilderrammen på veggen som vi trodde på finnes, men har ikke slått an på noen måte. Og moralen er at vi må ikke bare løsskrive oss fra gammel format, altså bare fra papiret, men også gammel tankegang. Det at bilder skal vises i din personlige sfære, men ikke på nett for eksempel. Det er lett å bli bundet opp i dagens systemer og de begrensninger du har i dag. Det er store gevinster med å tenke nytt. Og store gevinster med å frigjøre seg fra de fysiske representasjonsformene. Penger skal vi se det på. Vi har både fysiske og elektroniske penger i dag. Kan alt bli elektronisk? Ja, vi kan jo selvfølgelig ta en diskusjon i klasserommet. Men altså nye, vi har kreditkort med uten chip, vi har mobilbetaling. Norge er jo i en særstilling, for vi har veldig god infrastruktur.
Vi har betalingsterminaler overalt. Det eneste grunn til ikke betalingsterminal i dag, er at du ikke vil betale skatt. Vi har også et høyt skattenivå, så fristelsen ved å unndra moms, inntektsskatt, avgifter er veldig stor. Og NHO Reiseliv sier at når den sjappen borte i gaten kan servere deg en lunsj til 30 kroner, så er det selvfølgelig fordi de ikke betaler skatt. Inntektsskatt betaler ikke moms, og heller ikke skikkelig lønn til de ansatte. Så NHO Reiseliv vil ha ikke forbud mot kontanter, men de vil gi bedriftene lov til å si nei til kontanter. Og det er en diskusjon som pågår nå. Et nytt hotell i Oslo, en sånt easy-hotell der du sjekker inn selv og betaler med kort, og du gjør alt selv, men det er billig, de sier nei til kontanter. Men i Norge har du egentlig ikke lov til det. For i Norge er kontanter et gyldig betalingsmiddel, og loven sier at du må ta kontanter. Svenskene, som er litt smartere enn oss også her, de sier at bedriftene kan velge. Og i Sverige er det veldig mange bedrifter, spesielt i servicenæringen, som ikke tar kontanter. I Danmark, så er det samme lov som i Norge, der er det en restaurantkjede nå som sier nei til kontanter. For de sier, 1. Det koster for mye å håndtere det. 2. Veldig få kunder brukte kontanter. Og 3. De gir alltid risikoen for ran er veldig stor hvis vi har kontanter. Uten kontanter faller jo risikoen for ran til null. Da har du en lapp på døren, så ingen vits å gå i bås, for her har vi ikke penger. Det kan du selvfølgelig sette opp på sparebanken her borte, og det er like sant det. Men, så der må de nok endre loven. Og fordelen selvfølgelig, du får oversikt over inntekter. Mye lettere for skattemyndighetene å følge opp. Du får bli kvitt stort sett svart arbeid, og redusert kriminaliteten. Ulempen er, med kontanter kan vi kjøpe ting anonymt, ikke sporbart. I den NHO-undersøkelsen så spurte vi 1000 personer om det var viktig for dem, og det var 2% som sa jo, det kunne være viktig med anonymitet. Men for de aller fleste betyr det ingenting. Men for skurkene betyr det selvfølgelig all verden. Sånn? Når skattemyndigheten, ser du at masse inntekter på kontoen, nei, det er fra narkotikasalg. Sånn? Åja, sier skattemyndigheten narkotikasalg, men du må ta det moms av det, ja, 25% moms. Sånn. Så kan ikke du gjøre. Så driver du med narkotikasalg, så må du ha anonyme inntekter, og det får du gjennom kontanter. Og det er klart at fjerner du kontantene, så blir det vanskelig å selge narkotika. Ikke mulig. Du kan bytte i gull og diamanter og edelstener og kjøleskap og videomaskiner, men du får et problem. Folk kan jo komme med euro, sant? Men det er vanskelig å ta ut euro i Norge, for da skal det også bli rapport til Norges Bank. Tar du ut mye euro uten å reise, så får du et problem. Men som sagt, ulempen er stort sett bare anonymiteten. Den forsvinner. Akkurat, det er jo anonymt i dag, og bankene poster ikke på websiden sin hva jeg har brukt pengene mine til, selv om jeg bruker kreditkort. Men for noen kan det være en ulempe. Nye muligheter. Jeg får ofte spørsmål om hva med eldre som ikke husker PIN-koden, og som jeg snakket om. Hvis du ikke husker PIN-koden, så er det bare postbanken her i Norge at i Molde at du får penger. De fleste andre steder så må du bruke minibanken. Så du må helst ha en PIN-kode. Men løsningen er jo selvfølgelig, så jeg sier at jeg vil ha fleksible, nytenkende kortordninger. Jeg vil at jeg kan si til min bank, for eksempel at alle beløp under 100 kroner skal være kodefrie. Og tenker, hva hvis en skurk stjeler kortet mitt og så kjøper masse småting til 100 kroner? Og sier, ok, inntil 2000 kroner i uken. Så vil jeg si at kortet skal være kodefritt i de og de butikkene. Du kan bare ha en liten sånn sjekkboks når du får regningene på internettbanken. Så jeg klikker ved siden av Rema og Kiwi og fiskebutikken og sier kodefritt. Så trekker du bare kortet og sier det pip og så er det betalt. Ingen kode. Du kan si, oi, risikoen er stor. Nei, risikoen er blitt mindre. Det er det jeg forsøker å si til bankene. Men jeg må oppgi pin på Rema der det står folk tett bak meg. Så det er ingen som, hvis de ser hva som pinnen oppgir, så er det ingen som har tenkt å stjele kortet mitt, og så løper inn på Rema og kjøper brød og melk. Men de løper bort i minibanken.
så er vi gjerne sperret kortet mitt for å bruke minibank, for jeg bruker det aldri i minibank, hvis jeg ikke skal med kontanter. Så med et smartere system så kan du 1. Få økt sikkerhet, 2. Mye mer enkelt system. Det var her på Dagsrevyen på en uke siden, så var det en eldre fyr som hadde frastjålet penger tatt ut av minibanken. Og hans råd var, se det godt rundt før du tar ut penger i minibanken. Det var et håplig råd. Ikke ta ut penger i minibanken, bruk kortet ditt i butikken i stedet for. Alle fordeler for deg. Du slipper kontanter i lommeboken. Det er fordeler for butikken. Men klart det er ulempe på han rumeneren som har tenkt å robbe deg. Det er klart, så det, noen taper jo på det her. Men altså, å se det rundt, det er ikke noe særlig godt råd. Så rådet er selvfølgelig, min mor gjorde det, hun tok jo penger i minibanken, så gikk hun bort og brukte det i butikken. Så sa hun, du kan gjøre det samme bort i butikken som i minibanken. Men det ville vært enklere for henne hvis det var kodefritt da. I dag, kortbruk øker, kontantbruk synker. Jeg så nettopp en NHO Reiseliv, vil ha vekk kontantene. NHO Service vil beholde de. Hvorfor det? Jo, for NHO Service, det er de bedriftene. Lomis og de andre, Nokas, som frakter penger, de er organiserte. Da sa de følgende setning. Kontantbruken i Norge er stabil på 50 millioner kroner de siste 6 årene. Nei, 50 milliarder kroner de siste 6 årene. Og så er den setningen er ulogisk. For hvis kontantbruk er stabil på 50 milliarder, da er den egentlig synkende som andel. For du har en 2,5-3% inflasjon, i tillegg har du økt pengebruk i et oljeland som Norge. Men kontanter forsvinner ikke over natten, men jeg har sagt, jeg tenker på det kommer en sånn kurve på kontanter også. Akkurat sånn. Inntil en viss tid, la oss si 1960, så var all betaling kontant. Så kom sjekker, som er en sånn diffus betalingsmåte, jeg redusert litt. Men så på 2000, rundt om det, så kom internettbank, betalingskort, bankaksept, kreditkort, så et eller annet sted her så dropper det, og nå er det da droppet fra 100% til 4% her. Og så kommer det til å knekke fortere. Hvorfor det? Jo, fordi at de eldre oppdager det at i stedet for å gå i minibanken og ta ut penger og så gå bort i butikken, så kan de likevel bruke kort i butikken. De slipper ikke unna kortbruk, du må bruke det enten i banken eller i butikken. Hvorfor ikke bruke det i butikken? Og så er det sånn at butikker nå veger seg for å ta imot store kontantbeløp. For de vet ikke hva de skal gjøre med det. Det er sikkerhetsrisiko. Så de vil gjerne kunne bruke kort. Så derfor så vil det knekke her. Som få år så er vi ned mot null. Det er bare for tilgang til vekslepenger. Bedriften har problemer med det. Kontantene får du kun i minibank. Mange steder bare i butikk. Og etter hvert så vil butikkene ikke gi deg kontanter. Hvorfor det? Jo, for når de fleste betaler med kort, så vil det bli mindre og mindre kontanter i kassen. Så det er ikke sikkert de kan yte den servicen lenger. Det er vanskelig å sette inn kontanter på konto. Du må stå og dytte det inn i en automat borti banken her. Og så får vi bedre digitale løsninger. Som sagt, de vi har nå, ikke gode. Men mer fleksible kort, det er min hjertebarn. Men bankene satser mye på mobilbetaling. Og det vil være kodeløst, inntil 200 kroner. Problemet er at alt dette skjer uten en overordnet plan. Så vi mener at myndighetene begynner å styre det her. Og det de bør gjøre først og fremst er sikkerheten. Nå har vi et shaky system. Norges Bank sier at kontanter er greit som backup. Det er jo bare tull, vi har ikke kontanter. Det er ikke nok kontanter til backup. Jeg har sikkert kroner null i lommeboken min. Gjennomsnittlig er mellom 100 og 200 kroner. Vi kan ikke leve lenge på det. Vi kan ikke betale husleien, vi kan ikke betale bensin. Vi får ikke kjøpe mat. Og hvis det elektroniske systemet detter ned, så kan ikke banken gi penger heller. Går du i banken, skal du gi penger, sorry, datasystemet er nede, så vi kan ikke gi penger.
Så derfor så blir det veldig viktig å satse på sikrere system. Og jeg synes myndighetene skal kreve, du kan selvfølgelig kreve at alle systemer er duplisert, at det tåler alt. Men jeg tror det er mye bedre at de gir kraftige bøter for hver gang et telenett er nede, hver gang et kraftnett er nede, og hver gang et betalingssystem er nede. Så kraftige bøter at leverandørene må finne sikre løsninger. Det kan være å kjøpe en ekstra datamaskin, så du har to av alt. Eller det kan være å inngå avtaler med andre. Sant? Klart for Telenor vil det være kostbart å ha dobbelt telenett i Norge. Men de kan inngå en avtale med Netcom og si at hvis vårt system detter ned, så må dere ta over trafikken. Så kan de lage en sånn gjensidig avtale. Og så kan selvfølgelig Netcom si at vi kan ikke ta hele deres trafikk, da har ikke vi kapasitet til. Nei, men sier Telenor, du kan ta litt, for eksempel for å få lov å sende så mye sms de vil. Altså Telenor kunne kan sende sms'er på Netcom sitt nett, og så kan de kanskje lov å ringe i ett minutt noen gang. Men det å kunne ringe og gi en beskjed eller sende sms, det er veldig, veldig mye bedre enn ikke kunne gjøre noe i det hele tatt. Og så kan de søke myndigheten om å få tillatt en sånn ordning, og det må myndighetene si ja til. Så det er mange måter å gjøre det på. Jeg vil la opp til firmaen å velge løsstikker løsning, men jeg vil si fra myndighetenes side, for hver gang dere er nede, kraftige bøter. Så mye at det lønner seg å tenke på forhold. For i dag er vi blitt helt avhengig av det digitale samfunnet i dag, men vi har ikke bygd opp den sikkerheten vi trenger. Ok, da gir vi oss. Vi skal snakke om det her neste gang. Men det passer veldig bra, da vi akkurat med delvis kapittel.